Da er klokka 9:50, og jeg har kommet meg ned i krateret på Brucaros-vulkanen. Jeg er så i senter av vulkanen som jeg kan få kommet. Tidlig på formiddagen, men fremdeles litt småvarmt. Spesielt sted. To rock dasses bort ved fossefallet i dag. Det vil si gammelt fossefall uten vann, inntørka. Skal jeg utforske litt videre, og så får vi se om vi kommer oss litt videre senere i dag.